Inge er ganske fin. Velkommen om bord, herre. Oi da, det ser ut som noen har hatt en tøff dag. Å, det har jeg, det har jeg. Kanskje noen sjokoladegulrøtter vil hjelpe? Å, det vil det, det vil det. Hva med en avslappende setebeltemassasje? Sykkeldøyt først, ja. Å, ja, akkurat deg. Oi, det er helt vidunderlig. Hvor vil du dra inn i dag, herre? Å, jeg kjører hvor som helst med deg. Stopp, du får meg til å rødme. Jeg vet ikke jeg. La oss bare ta en runde. Å, filan døstid. Vi kommer aldri ut herfra. Der tok jeg. For å være ærlig, veldig feil, må jeg si. Å, filan. Det er jo helt umulig å slippe unna. Er dette bedre, herre? Hva sa du? Å, dette er liv, altså. Ukeblad, herre? Ja, det passer bra. Bilnyheter. Det står her at disse selvkjørende bilene er helt fantastiske, bortsett fra at de tiltrekker gremlins. Gremlins elsker å ødelegge, knuse, skade og generelt totalskade kjøretøy med et futuristisk utseende. Gremlins! For noe tull og tøys! For noe tull og tøys! Er det mulig å si noe sånt? Jeg sier det! Folk tror på alt mulig og dumt! Det små ting som ødelegger bilen! Unnskyld meg?